Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og i dag har det skjedd ganske så mye. Gymmene blir i Oslo i hvert fall, og også Bergen, kjente jeg det som, blir stengt ned fra natt til tirsdag. Så det er jo mareritt for alle oss som er avhengige av det. Og risken er jo fort at andre fylker følger på. Og sen er jo det store spørsmålet da om NM kommer til å bli avholdt i det hele tatt. Det er jo i dag to uker igjen. Per nå så har fylkeslegen gitt OK. Men som sagt, to uker igjen, så det kan jo fort forandres. Allt detta blir ju gammelt nytt när denna podcasten kommer ut. Idag är det fredag. Denna kommer väl ut på söndag. Så men ja, vi kan inte annat än att bara kryssa fingrarna att NM går och genomföra. Det har varit så immare skipt visst. För det är många som är påmälte nå till NM. Jag kan bara tänka mig den känslan att du har gått på diet i någon månader och slitit och jobba och stått på, ikke sant? Och så bara någon dag för eller uke för så blir det avlyst igen. Så vi måste bara kryssa fingrarna. Vinner av förrige ukes giveaway av en slik 15 bars Big 100 bar cashew karamell choklad från proteinfabriken blev Rosita Media. Gratulerar till dig. Du blir kontaktad på melding, eller har blitt det, regner jeg med. Og vi kjører jo selvfølgelig en giveaway også i dag, som du har lyst til å vinne 15 bars fra min kjære sponsor, Proteinfabrikken. Så går du på Spotify eller på Apple Podcast, vilket du än bruker. Du tar og deler denne episoden i storyen din på Instagram. Så tagger du i form _no, du taggar proteinfabriken _no och så taggar du mig Andreas _iform.no så är du med i träckningen av en slik. Jag vill också passa på att ge en shoutout till Ivan Jensen vid Progym Hokksund. Jag och fruen flyttade ju förra helg in i nyköpt lägenhet i Drammen. Och i samband med det då så börjar vi självsagt och träna på Progym. Skikkelig bra gym, massa bra utstyr. Hygglig folk som driver det. Så jag gläder mig till att få börja träna lite skicklig där. Och bara som sagt bara kryssa fingrarna att det inte blir stängt ner då. Kan jag också säga att jag är helt, eller var i vart fall helt ödelagt efter den flytten, så ja, det är inte något gör jag flytte. Begynner å komme seg nå da. I dag skal jeg snakke med en kar som er på diet. Skal jeg stille om to uker. Forhåpentligvis. Han heter Vebjørn Nettum. Og han har tidligere konkurrert i både mens fysik, men nå er det da classic bodybuilding han konkurrerer i. Han vant juniorklassen på Oslo Grand Prix i fjor. Och han fick väl, om jag inte husker fel, så fick han tredje plats i seniorklassen under Sandefjord Open. Ska ta och bli lite känt med han. Höra oss en dieten går, hur träningen ser ut, spising etc. Livet generellt, det vanliga. Så här kommer Vebjørn Nettum. Välkommen Vebjørn. Tusen takk. Veldig gøy å få være med. Herlig, herlig at du kunne, at du gidder å bli med til tross for at du sikkert er sliten fra dieten. Det er jo bare to uker igjen til NM nå. Ja, det er to uker igjen, men det er ikke så mye annet å gjøre, spesielt der i Oslo nå i dag da, så ble det jo fort mindre å gjøre, så ja, det er ikke så mye som skjer rundt. Ikke sant. Før vi går videre, du kan vel bare ta en kort presentasjon av deg selv, hvem du er og hvor du kommer fra, et cetera. Ja, jeg er jo Vebjørn Nettum. Jeg er 24 år fra Toten, så ordentlig bygdegutt fra Midt-Norge. Nei, har trent siden jeg var 16 år. Skulle vel begynne å imponere jenter da, når jeg begynte på videregående. Og fant jo fort ut at jeg skulle bli sterkest på skolen.
Det gikk ikke som planlagt, så da endte opp trente og trente, og kunne jo ingenting om kostholdene jeg gikk på videregående, så det ble jo bare trening og bli litt sterkere og komme seg i form. Og så var det militæret, der jeg møtte noen av de gutta som introduserte meg til du må spise for å bli stor. Så da gikk vi jo rett inn på en sånn derre superbulk i et år, hvor jeg gikk opp 17 kilo. Og det var jo 90% fett, så det var jo ikke en fysikk som var noe pent sett. Og det var jo når jeg begynte å bli større der, at jeg innså at det var bygging jeg ville drive med, da. For da innså jeg det hadde Jeg husker den dagen jeg sto oppreist i speilet, og så kjente jeg nederst på magen bretta seg over buksa, traff beltespenna. Da var det på tide å gjøre noe, da. Skjønner, skjønner, skjønner. Starte ruta mot bygging og møtte Roger og alt etter det, da. Så du begynte å trene da du var 16, dvs. Si at du har trent i ca. 8 år, da? Ja, det var vel 8 år nå i august, tipper jeg. Begynte rett på fra videregående, så det er faktisk en god del år når man begynner å tenke på det. Hvor lenge Var 40 kilo når jeg begynte å trene nå. Nå har jeg vært oppe på 82. Jeg var i offseason nå, så er jo en del kilo lagt på. Hvor høy er du? Jeg er 1,69. 1,69, ja klar. 82 kilo på 1,69, det er ganske greit, det. Ja, det er jo full offseason-vekt, da, men det er jo fortsatt litt ruter på magen og sånn, så jeg er ganske fornøyd med fysikken så langt, da. Relativt ung i gamet fortsatt, så Ja, herregud, du har mange gode år foran deg. ja, jeg håper jo på at den skal kunne vokse litt mer i noen år til og se hva jeg får til. Jeg så jo det sist jeg konkurrerte, at det var jo definitivt litt størrelse som mangla for å konkurrere med toppgutta, men nå har jeg hatt en utrolig off-sesong nå, så jeg regner med at det skal sjokkere litt når jeg kommer på scenen og ser forandringen som har vært. Ut ifra de bildene jeg har sett, så er det stor forbedring mot i fjor. Ja, altså, jeg og Roger har bare kjørt på med beinhard trening og god mat og bare fôra på. Så gjort ting som det skal, ikke gjort for mye, ikke gjort for lite. Fulgt boka. Da kommer resultatet litt av seg selv, egentlig. Ja, det er sant, det. Det er sant, det. Tilbake til du bor i Oslo, og det har jo kommet en del urovekkende meldinger i dag. Ja, det stengte jo ned alt nå for kom vel melding mens jeg hadde eksamen i stad, at de stengte ned alt som var. Så vi har jo tatt en helomvending, så jeg tar jo med meg kjæresten hjem til Toten og i helga, så jeg får fortsatt preppen der og blir jo ikke påvirka av noen ting, da. Så jeg er jo heldig sånn sett, men innser at det er jo mange som kan bli truffet litt hardt av den her på NM, ja. Det er det. Og det er jo, eller det jeg er redd for, det er jo at nå, hvis treningssentrene da stenger ned i Oslo og Bergen, som sagt, at det også blir fler fylker etter hvert. Ja, jeg anser meg veldig heldig ved å være fra Toten der, da, hvor som er et bitte lite sted. At vi har jo muligheten til å holde oppe relativt mye lenger da, enn mange andre steder. Og vi har jo ikke hatt mye smitte der jeg er fra. Så jeg tenker så lenge vi klarer å holde oss i sjakk der, så skal jeg være good i hvert fall i 2 uker til, da. Så jeg ser ikke på det som noe bekymring her nå. Tenker at det her skal gå rimelig greit. Ja, vi må bare krysse fingrene. Og sen, jeg snakket med Elise, presidenten i forbundet, tidligere i dag, og det er jo veldig mange som spør om NM, da, om det kommer til å bli avholdt i det hele tatt, eller hva status er der. Og per nå så er det OK fra fylkeslegen, da. Men det er jo 2 uker igjen, og mye kan skje. Ja. Eller har du tenkt noe på det? Om det nå skulle bli avlyst, selvfølgelig så blir det en stor skuffelse, men har du noen tanke kring det? Hva du gjør videre da? Nei, så hvis det skulle bli avlyst, så blir det jo avlyst. Jeg innser jo det at min karriere på scenen er jo ikke like viktig som helsa og livet til de i risikogruppa og folk generelt, men jeg vil jo anta at det vil jo være skuffende, men jeg skal konkurrere. Hvis det ikke blir noen konkurranse, da leier jeg inn en fotograf, tar noen knallgode bilder, og så har jeg noen gode minner fra det, og så tar jeg med meg alt jeg har lært.
tar og bulker opp igjen litt, får på litt mer masse, og så kommer jeg tilbake kanskje NM neste år og ser om ikke jeg tar sulamitten da. Ikke sant? Nei, det er ikke noe jeg får gjort noe med, så jeg tenker bare at det er bare å bli positiv, være positiv, ha det gøy med det, og jeg er i en form jeg aldri har vært i før, så jeg synes det er gøy. Jeg trener jo på Norges idrettshøyskole, det er jo ingen som driver med bygging utenom meg, så jeg ser jo folk stå rundt meg og se på meg som dyr på en dyrehage, og det er jo dritgøy. Ja, ikke sant. Altså sagt, ja, det er stor forskjell mot i fjor. Det ser veldig bra ut. Ja, nei, vi hadde en off-season som bare, jeg har en kropp som bare kan takle mat. Da. Vi var jo oppe i 5-6 tusen kalorier daglig i off-season, og jeg la jo ikke på meg mer enn 1 kilo på en måned. Kødde du? Så jeg kan jo spise som en hest, jeg har alltid hatt appetitten, så det er jo det som hjelper mye da. Så nå er jo bare, det har hjulpet meg mye at jeg kunne jo spise ganske grei mye mat når jeg begynte dieten min. Så jeg hadde jo en aktiv hverdag som bare gjorde at jeg gikk ned jevnt og trutt, og dieten bare gikk bra, og Roger har bare pirket her og der til finpuss og alt vi skal gjøre. Så har vi fått en form som er veldig bra, og jeg tror vi kommer til å overraske litt folk da, på hvor god form jeg kan komme i. Ja. Men du säger att du spiste av sig 5-6 tusen kalorier. Vad startade du dieten på då? När vi startade efter varje konkurrens, då tror jag vi startade på 3,5 tusen nästan också. Efter det var ju så klart en recomp-periode där vi klättrade lite, men vi var upp igen på en 3,000 som går ner ganska grejt, och så sier jo Roger at det er en kropp som vender seg til mat litt fort, da, så da gjør vi noen ting her og der, slik at vi får på den riktige massa. Men 5-6 tusen kalorier, for faen, det er mye mat. Er det bare så å si clean mat, eller er det litt dritt også? Ja, det er, jeg vil si, vi følger i hvert fall 80-20-prinsippet, men jeg vil jo si at vi er gått opp i 90-10-prinsippet, for det går. Du er jo student, så det er jo begrenset hvor mye dritt du har råd til å spise. Jeg er jo student med deltidsjobb, så det er jo ikke like at jeg kan ha luksusen til å gå ut og kjøpe meg den dyreste, fineste maten. Så det blir jo mye ris, laks, kylling, peanøttsmør og de gode gamle byggematene. Og så hadde vi litt sånn at den kunne fylle på med litt dritt en dag her og en dag der, da, for å virkelig toppe opp og jeg vil jo si at det var relativt ren mat, da, for det er jo det som får kroner. Det fungerer. Det handler jo om å føle seg bra mens man spiser der også. Ja. Er du en sånn person som er nøye hver dag, hele året, da også off-season, at du faktisk får i deg nok med mat? Ja, jeg har matvekta 365. Matvekta, jeg veier risen min hver dag, og når det blir vane, så er det så lite jobb å gjøre det, at når jeg skal lage 3 matbokser på vei til skolen, så er det bare å slenge ut matvekta, så dunker du opp i om du veier opp risen din, eller om du bare tar på øyemål. Folk kan jo argumentere for hvor mye det er å si, da, men jeg bare er så vant med at jeg gjør det på ren automatikk. Ja, det samme her. Og når man spiser så mye mat, så er det ikke slik at smak akkurat er det som, du har ikke lyst på maten, du spiser noe mer fordi du kan. Ja. Ikke så mye om det er gourmet kylling eller om den er litt tørr på det tidspunktet. Nei, ikke sant. Som den godeste Jay Cutler sa, I don't eat for taste. Nei, du kan jo ikke gjøre det hvis du skal drive med det her på noe sånt. Jeg bor jo sammen med noen folk, og jeg går jo på skole med masse karer som driver med idrett, og de vil jo spise god mat og lage fancy mat, og skjønner ikke hvordan denne byggerdieten funker, men jeg ser jo at det funker jo for meg, så jeg tror mange idretter kunne lært noe av den mindsetet som det er mye av i bygging, da, med å spise veldig restriktivt i perioder og passe på at det er god mat. Da. Helt klart. For å gå tilbake litt i tid, du begynte å trene når du var 16, sier du. Hvordan trente du da, eller hvordan startet din trening? Hadde du peiling på hva du drev med? Nei, jeg startet vel å være en 50 kilo, var 2 centimeter lavere, så
var ikke akkurat store gutten, tynn og liten. Kunne ingenting om trening. Jeg husker jeg satt og så på en serie på TV Norge som gikk på den tiden, som heter Melissa and Joey. Hvor det var en skuespiller som heter Joey Lawrence. Han var litt sånn halvbøff da. Jeg bare så opp til den fysikken. Så det jeg begynte med var at jeg benka 4 ganger i uka. Og trente jo aldri bein. Det gjorde jeg jo ikke på 2 år. Og så var det litt pumping av armer etterpå, noen pull-ups. Og det var det første året. Og så flyttet jeg til USA et år. Og der lærte jeg litt av lacrosse-laget. For da spilte vi lacrosse også. Og der ble det jo litt mer satt i system. Og når jeg da kom tilbake i 3. året, så begynte det å være noe som lignet på et treningsprogram i hvert fall, da. Men nei, det var ikke på militær at jeg vil si at det var satt i system, og ikke før jeg var ferdig der en gang, da jeg begynte med Roger, at det ble en ordentlig sving over. Jeg vil si at jeg har hatt 5 år seriøs trening. Ok. Og 3 år med vært på gymmet. Ja. Og da regner jeg med at du har prøvd litt forskjellige program og treningssplitter og litt sånn? Ja, det... Når jeg trente for meg selv, så var det jo for styrken, altså da trente vi jo bare lavrepp og sånn det. Si det ene til andre året jeg trente selv med et program, så var det jo litt sånn følging av struktur, men det har alltid vært at Roger har styrt det mest strukturerte. Ja. Og da har vi jo vært, for jeg har jo prøvd stort sett alt av split. Jeg startet jo ut i mensfysikk, og da var det jo ikke beina et like stort fokus, men så fant vi jo fort ut at det var jo classic vi ville, og da bytta vi om på en split, for jeg har jo squatta opp i 3 ganger i uka, så ja. Det er jo favoritten, det er jo squat, så jeg ber jo om squats hver dag hvis jeg kunne fått det. Ja, du er sterk i beina, jeg så noen video på Instagram, du kjørte med, var det 160 eller noe sånt? Jeg har vel kjørt en 170 for en 60, tror jeg, og så har jeg gjort en 150 for 12, tror jeg. På en kroppsvekt av... Ja, det var rundt 80 kilo tipper jeg begge to. Ja, det... Men jeg har aldri vært noe sterk. Jeg har aldri maksa i skott. Jeg har aldri gjort en 1RM. Så det handler om å være god når det kommer til 12 reps, for det er syken, men... Ja, ikke sant. Ikke sant. Aldri vært sånn 1-rep-person. Nei. Er det litt lurt også for å spare deg for skader? Ja, jeg ser jo mye av det at det er ikke alltid det lureste å teste styrken for ofte. Nei, det kan jeg skrive under på. Treningssplitten du kjører nå, hvordan ser den ut? Nå kjører vi, skal kalle det, en slags blanding av en push-pull-legg og en bro-split. Vi kjører jo gjennom alt, jeg tror vi har en sånn 8-dagers-split, hvor vi kjører gjennom alt 2 ganger. Det er en split som er veldig vanskelig å forklare. Det er veldig skreddersydd til min kropp, kan man si. Ja, fortell. Ja, vi har jo... Vi kjører vel en push-pull-legg de 3 første dagene før vi tar en rest day, tror jeg. Og så kjører vi sånn kroppsdel spesifikt, der hvor vi jobber en del på skuldre og sånn da, som er litt weak points og rygg og sånn da. Mm. Kan vi kanskje kalle det en push-pull-legs med litt sånn weak point etter hvert? Skjønner. Men vi har jo variert veldig mye da, så det... Men vanligvis er det noen push-pull-legs, for det er det jeg trives best med. Ja. Men det er cirka 2 ganger i uka som du kjører hver muskelgrupp, kan man si, eller? Ja, vi ligger nok på snitt der. Mm. Pleier å ha sånn rundt 1-2 rest days i uka, og så prøver jeg å hitte alle kroppsdeler i hvert fall 1 gang, og helst 2, men fokusere på å få inn alt som er de svakeste punktene, da, 2 ganger. Mm. Det har jo vært rygg for min del, og spesielt da. Ja. Og sånn, hvor stor er volymen per muskelgruppe? Hvor mange set kjører du liksom? Har du koll på det? Jeg har faktisk ingen god anelse på. Vi varierer vel litt, men tipper vi kanskje ligger på rundt 20 set, kanskje? Ja. Nei, spørsmål. Det er sånne ting jeg ikke engang... Jeg bare stoler så på det jeg får, at jeg bare gjør akkurat det som står der, og bruker vel å være en 5, 6, 7 øvelser per, si på rygg da, på en ryggdag. Mm. Også mellom 3 og 4 set per øvelse. Ja. Så,
Men akkurat så gjorde jeg, sier 6 øvelser ganger 3 da, 18 ja, sier litt rundt 20 set da. Ja. Blir vel per gruppe, så er jeg veldig stor fan av å holde intensiteten oppe da, så økten ikke er kjempelang også. Jeg bruker sjelden da mer enn et minutt pause hvis det ikke er en stor øvelse. Så man kan si at du ikke er sånn kjempefokusert på at du må ha veldig mye vekt på stangen på en måte, utan... Nei, jeg har på en måte akseptert det da, at jeg aldri kommer til å være den sterkeste. Jeg har jo trent mye nede på styrkehuset på Lena, hvor jeg har treningspartner som benker 200 kilo. Så da blir du satt litt på plass og tenker at ja, kanskje jeg kan ta de på estetikken og ikke vektene. Helt riktig, helt riktig. Og på scenen så er det ingen som spør hvor mye du løfter i benken, eller hvor mye du tar i knebøy uansett, ikke sant? Nei, altså, det er jo gøy å bevege litt vekt, og jeg kjenner jo veldig godt gutter som liker å ta noen doble og noen triple, men jeg synes det er såpass mye mer gøy når jeg kan stå og stramme beina i litt godt lys nå, så ser jeg forskjellen. Det er det jeg trener for, og da vet jeg at noen ganger så må du gjøre 12 i knebøy, eller 15, eller 20 da. Uansett hvor kjipt det kan føles å gjøre det. Ja, ikke sant. Har du noen... Eller då fra att du begynte att träna och fram till nu, är det någon muskelgrupp som har svart extra bra som bara begynt att växa direkt och som du føler är väldigt lätt att få framgång på? Jag vill ju faktiskt säga, si, selv om det inte så sånn ut i förrige kong, så vill jag säga si beina mina. Med tanke på att vi bestämde oss ikke för att göra classic bodybuilding för preppen i fjor. Så jag hade ju inte haft fokus på bein för egentligen den off-season här. Ah. Og beina har jo svart veldig godt. Det er jo første offseason de har vært, fått mye kjærlighet. Så vil jeg også si at vi hadde en skulderperiode vi trente for et par år siden, hvor de bare blomstret opp da. Så skulder og bein, så har jeg alltid hatt en mage som tørker ut veldig godt da. Så jeg vil si det er kanskje mine sterke punkter. Du begynte jo i mens fysik. Eller hvordan... Hvordan kom lysten å konkurrere? Var den der fra dag 1 du begynte å trene, eller er det noe som kom krypende etter hvert? Nei, det var jo den der jeg innså at jeg faktisk begynte å bli litt tjukk da, når jeg trente på styrke og innså at jeg skulle legge på meg litt. At jeg satt på Instagram og skulle motivere meg litt, og så jo på de her YouTuberne, de Gymshark-gutta og sånn, og de så, ser jo veldig bra ut da. Så at de konkurrerer jo i mensfysik, og bare husker at jeg googlet bodybuilding i Gjøvik. Da dukket Roger sitt navn var det første som dukket opp, og jeg bare sendte han en melding og sa at jeg er interessert i å prøve mensfysik, og da tok vi et møte, og han sa at jeg hadde forutsetningen til det. Og da kjørte vi på fra der, og så var det bare at interessen bygde og bygde og bygde, og når jeg kom mer og mer inn i miljøet, så jeg jo at, herregud, bein er det kuleste på scenen. Det er jo det som ser tøft ut. Jeg vil jo ha det. Og da ville jeg bytte til bygging også, men nei, jeg vil ikke si at det alltid var der. Det var bare at jeg visste at jeg hadde lyst på den fysikken. Mm. Og når jeg kom undersøkte meg, så fant jeg at oi, det er jo faktisk noen som driver å konkurrere i deg. For jeg hadde jo ikke hørt om det før jeg begynte å google rundt og gå ned vekt. Skjønner. Og nå er du sånn skikkelig bit av Basilien. Det er liksom bygging 24-7. Ja, jeg har jo en kjæreste som blant annet... Må bare innfinne seg at det blir mye kylling og ris på oss, så når jeg kommer på besøk så er matboksen ofte med, men så prøver jeg også å leve en balansert livsstil da, hvor jeg kan så klart gå ut og spise en gang iblant, men ja, jeg lever jo litt den bodybuilding-livsstilen vil jeg si, og lenge jeg er jo ung og sånn, så ser jeg ikke noe stort problem med det. Jeg har ikke for mange forpliktelser å holde meg til, så... Ikke sant. Hva er det du studerer forresten? Jeg har studert en bachelor i økonomi, men nå bytta jeg helt å studere trening, helse og prestasjon ved Norges idrettshøyskole. Ja. Så tok en hel omvending i fjor og begynte på bachelor nummer 2. Skjønner. Og hva er målet, eller har du noe sånn spesiell jobb i sikte som du har lyst til, eller noe som du har lyst til å drive med? Så drømmejobben ville jo vært å få innpass inn på Norges idrettshøyskole, nei, inn på
Olympiatoppen, og så jobbe med styrketrening i en idrett der da. Mm. Helst flytte litt rundt mellom idretter da, og så faktisk påvirke styrketrening litt i norsk toppidrett da. Det hadde vært drømmen. Mm. Mange år med studie igjen først, og sikkert mange år med jobbing også, før man får lov til å få noe stor innflytelse oppe der. Ja. Ja, ja, men da er det jo da tiden foran deg, du er bare 24 år, så... Altså, jeg tenker det... Hvis man viser frem at man kan litt, og så gjør man det bra på skolen, og har en hobby som viser at man har gjort det her noen ganger før, så tror jeg det hjelper mye å vise at du har kunnskapen. Mm, helt klart, helt klart. For å gå tilbake til menns fysik, hvordan var det å stå på scenen da første gangen når du konkurrerte? Det er en av de beste dagene noen gang. Det var jo Sandefjord Open 2018 på våren, som var min første konkurranse. Mm. Og jeg husker bare å gå ut dit, det var noen, du husker nesten ikke at du går på scenen, for du bare, jeg husker at jeg var litt sånn nervøs bak, sånn, hvor skal jeg gå an, skal jeg stå der? Så husker jeg bare at når du kom ut dit, så bare alle som var der var for å se på deg, og all den jobben du hadde lagt inn, og du var jo stolt over hva du hadde fått til, mm. og da bare gikk alt av seg selv, og det bare, nei, det ganske fantastisk dag, og hadde familien til å se på, sånn, det ble ikke bedre enn det. Hvordan ble plasseringen da første gangen? Da tror jeg tok en femteplass. Ja. Jeg tror jeg tok fjerdeplassen faktisk i første konkurranse, 12 deltakere, så det var faktisk ikke så veldig... Ja, det er ikke gjerlig. Nei, det gikk veldig bra. Det er jo enda gøyere da. Ja, ja, selvfølgelig. Men sen, og sen sa du da at preppen da året etter på, i 2019, så var det under preppen som dere fant ut at du skulle stille i Classic Bodybuilding. Ja, for da hadde jeg tatt meg et år, halvt år i utlandet igjen, så hadde jeg bodd i Kanada et halvt år, og bare trent og hatt fokus på bygget da. Mm. Og når jeg kom tilbake og Roger begynte å se mer på hvordan jeg så ut, så sa han at sånn, vi har jo trent bein, men vi hadde jo ikke hatt noe fokus på det, og sa han at de har jo vokst nok til at vi kan gjøre Classic da. Og så var det jo siste sesongen som junior, så det var jo veldig verdt å gi det et forsøk da. Det gikk jo også veldig bra, så... Du gjorde det? Merket at det var jo der jeg hører hjemme. Ja. Er du følte deg mer, det føltes mer riktig for deg rett og slett å stå og kjøre noen dobbelt biceps og latsbredd og de tingene i stedet for å kjøre mensfysikk-poseringene? Ja, altså på det tidspunktet her så var jeg jo såpass inn i miljøet at jeg liksom hadde sett mye mer på de gamle byggerne og sett liksom hvordan de så ut og funnet ut mye mer av hvordan type fysikk jeg ville ende opp med da, og fortsatt vil ha. Mhm. Samtidig som at det å bare gå de fire vendingene er jo litt bittert når du har treppet så lenge og jobbet så hardt. Så det er veldig gøy å ha friposeringen til å vise seg litt frem og kunne stramme litt og ha pose down. Det er litt mer stemning. Det kan være god stemning på den pose downen når du står ved siden av de andre gutta og alle vil vise seg frem. Absolutt, og da kline på musikken og ja, det er gøy, det er gøy. Ja, altså det blir jo litt sånn posering her og der, og jeg synes det er litt gøyere å kunne vise frem litt mer sider av fysikken da. Ja. Gjøre det litt mer personlig. Ja, jeg ser det, jeg ser det. Samtidig som jeg føler også fysikken min passer nok mye bedre inn i Classic Bodybuilding enn den noen gang kom til å gjøre i mensfysikk også. Mm. Ser jo klart den hos mange at det er, har du en veldig god mensfysikkropp, så er det jo ikke noen grunn til å hoppe over heller. Det er jo det samme i min situasjon. Ja, ja. Hvor mye kan du veie i konkurranseform? Når jeg er N60, kan jeg veie 71 kilo. Ja. Hvor mye veide du sist i 2019? Det laveste jeg var nede på, tror jeg, var 66 blank. Så jeg hadde litt å gå på. Ja, da har du mye å gå på. Ja. Hvordan ligger du an nå? Nå er jeg jo allerede målt til å være 1% lavere omtrent i fett enn det jeg var da. Og så er jeg 2-3 kilo tyngre. Ja, ikke sant. Så det er en forskjell her, men jeg er ikke bare på kamera, den er i virkeligheten også. Så. Ja, jeg hadde nok ikke kommet meg ned på 66 uten noe dehydrering og alt sånt nå. Det, mm.
Og det føles vel også mye, mye bedre å se at du faktisk har hatt en skikkelig god off-season. Du har faktisk klart å legge på deg. Alt ser bedre ut, ikke sant? Ja, altså vi merket det under off-season, sånn tallene mine i alle løfter, selv om jeg ikke gikk for tunge løft, så økte jeg jo for tolleren. Jeg satte jo PR for 12 reps flere uker på rad, og merket jo det at jeg ble jo mye sterkere og sånn, så vi så jo at maten satt seg riktig, og at ikke bare la seg som et bildekk. Det var definitivt positiv framgang, og det merket vi hele veien, og det har bare vært enda mer positiv overraskelse når vi kommer dit vi er nå. Så. Når startet du konkurranseoppkjøringen? Selve dieten? Vi startet vel 1. august i år, tror jeg. Så det har jo vært en 4 måneder. Vi har jo tatt oss jo god tid. Jeg er ikke så glad i å gå ned for fort, men vi vil jo heller ikke bruke for lang tid, så det er der vi har vært før også, en 3-4 måneder. Ja. Og nå, føler du at du er klar for scenen nå, eller har du litt igjen fortsatt? Nei, hadde jeg gått på nå, så hadde jeg vært mye bedre enn i fjor, så jeg føler jeg er klar, men vi har jo siden uke til blir det vel på å kanskje gå ned litt før man må begynne å fylle opp igjen hvis man skal klare å stramme muskler. Det er jo ikke så lett når man er helt tom i kroppen. Hvordan føler du deg nå? Er du sliten? Er du helt i kjelleren liksom? Du virker veldig oppåtgående i hvert fall. Ja, det har vært en rolig dag. I dag har jeg stort sett sittet hjemme og jobbet litt. Har hatt et par treningsøkter, men vi prøver jo å holde det litt fast-paced og drikke en liten koffeinslurk før du kommer deg dit, så kommer du deg gjennom. Nei, det skal alltid gå bra. Jeg tenker at ofte så kommer det an på kostholdet ditt, om du føler deg helt jævlig eller ikke. Har jo prøvd å kjøre litt keto på slutten før, for å bare komme seg helt ned. Og jeg må jo si at kroppen føles ikke like bra da, som hvis du faktisk får litt karbiden, da, selv om kalorien er den samme. Ikke sant. Hvor lavt ligger du på kaloriene nå? Jeg får bare en matplan, men jeg tror jeg ligger et sted imellom 1,6 og 1,8. Ja. Og vekt. Det er vel det vi noen ganger har vært på i tangeringen tidligere, da. Men tror jeg er et sted rundt der, ja. Rett i undergang, tusen i hvert fall. Ja. Det høres ikke så gærent ut på din kroppsvekt i det hele tatt. Nei, jeg har jo definitivt hørt om folk som har ligget lavere og hatt det mye verre enn meg, så jeg skal ikke sitte og synes på mye synd på meg selv heller. Styrken og sånn, føler du at den er der fortsatt, eller? Eller har det gått ned? Ja, altså, jeg trener jo ganske normalt fortsatt, og jeg merker jo at jeg holder jo tritt med meg selv, men det er også litt sånn når jeg blir veldig lean, at jeg er litt usikker på, tør jeg å ta de største vektene og presse på, da, så bytter ut litt øvelser, så jeg vil jo si at styrken er der, men det blir jo litt mer sånn maskinarbeid nå de siste par ukene. Jeg er ikke så glad i å ta på 140 på stanga og skotte ned når det kjennes ut som det ikke har noe polstring i knærne. Nei, jeg ser det. Nei, men jeg vil si at jeg har holdt styrken veldig bra. Jeg tror nok jeg skulle klart å pushe litt, men merker jo at man har skottet ned 14 kilo, merker man jo. Så. Ja, nettopp. Og kjørte noen cardio? Ja, vi overraskende lite. Vi kjørte i starten, så begynte vi litt med 20 minutter etter øktene. Litt sånn her og der. Ikke noe fast, og så gikk vi vel over nå på slutten til å kjøre en dose morgenkardio, som skal vel variere litt også. Så det kan være alt fra en halvtime til en time, men det er jo bare powerwalking og sånne. Ikke noe hit-kardio da. Nei. Så det er jo bare. Det er maks en kardioøkt om dagen den preppen her, så det har ikke vært noen store mengder. Så jeg føler beina har jo også da overlevd i mye større grad da, enn når du kjører de 30 minutter på morgenen, og så kjører du 40 minutter etter styrke, så er det jo, da får du jo dietbein til de grader, og jeg føler det er ikke noen fordel det heller. Nei, det er sant. Sånn når du begynner å komme i form, er det for jeg personlig Så slipper fettet, det slipper sist på ryggen, ikke sant? Jeg må dra meg skikkelig langt ned for å bli hard på ryggen. Har du noe sånt sted som liksom henger etter?
Altså det helt siste som slipper på meg vil vel være kanskje nederst i ryggen, ja, og så kanskje bakside på hamstring da. Er vel de klassiske stedene det henger lengst, men jeg vil jo si at det begynner å bli ganske tynt på ryggen da. Jeg vet ikke om jeg har laget noen bilder av det, men det er da noe. Jeg har da fått opp juletreet tidlig i år, for å si det sånn. Ja, ikke sant. Ikke sant. Hvordan ser kostholdet ut nå da? Hva spiser du i løpet av da? Hvordan ser... Hva starter dagen med? Frokost for eksempel? Frokost er en klassiker, det er havregrøt det. Havregrøt, putt litt proteinpulver oppi der, får du god smak på det. Så er det jo resten kjører vi klassisk byggemat med hvit fisk for eksempel, kylling, så det er magert kjøtt da, og masse grønnsaker, og så drysser vi på med litt ris da. Har en mage som kan bli litt kresen på diet med poteter og sånn, så enkelt. Meg å bare kjøre hvit ris. Kjører du noen spisedager, eller? Denne preppen her, tror jeg faktisk vi bare har hatt to refeeds, ellers har jeg bare kjørt full diet hver eneste dag. Det synes jeg er så imponerende, for jeg er den typen som jeg har spiser da, hver lørdag, helt frem til konkurranse, og det er altså fra jeg starter på diet. Jeg er nødt til å ha det, jeg er nødt til å ha den dagen til å glede meg til, og det funker for meg, ikke sant? Ja, for vi har brukt å gjøre det før, så hadde vi en sånn, kallet en cheat day da, ja. Inntil en periode, så hadde vi refeed eller noe, men sånn, den gangen jeg, første refeeden jeg fikk, var sånn at vi spiste noen riskake med litt honning og sånn, og den andre gangen så var det at jeg spiste litt taco, men jeg har merket at jeg føler dieten har gått mye bedre når jeg bare kan skru av hjernen min, bare ok, ja, da spiser vi ikke noe, da... Hvis jeg får beskjed at du kan spise grønnsaker, kylling og ris, jeg kan få det til å smake godt også, så det er ikke noe... Ja, ja. For meg, det er bare skru av hjernen. Ja, jeg synes det er veldig imponerende, for det er greit nok det, for hva skal jeg si, all mat smaker jo godt på diet når du først er sulten. Liksom, brokkoli er jo det er helt gudommelig, det er så godt. Men, hvis erter er jo fantastisk. Ja, ja, ikke sant? Men bare det å få spise seg skikkelig mett og god, ikke sant? Jeg synes det er så digg å ha den dagen og bare gomle i seg, ikke sant? Ja, sitter jo sikkert når det kommer opp noen reklame på Instagram, så er man jo litt sånn... Ja. Bare noen donutsider jeg sikkert ikke burde fulgt, og... Må vi si at man blir jo medium pluss fristet når man ser det, men... Nå er jo motivasjonen så høy, så man er såpass nærme. Ja. Jeg synes jo alltid det verste er sånn 6-4 uker ut, for da er det ikke, du føler at ofte så begynner vekta kanskje å stoppe, du går ikke ned så fort lenger, og så begynner kanskje dietene å bli litt tyngre, og treningen er litt dårligere, så, men når du kommer over den kneika, så går det greit. Jeg bruker alltid å si at det er for sent å gi seg når det er halvveis, det bruker alltid å hjelpe meg. Ja, ikke sant. Og så en annen ting som jeg og eller så godt som alle, man blir så ekstremt følsom på lukter, just matlukter. Ja, ikke sant? Hvis man er ute og går morgentur for eksempel, og så går du forbi et bakeri eller noe sånt, og bare, å herregud, det lukter så godt. Det var vel ikke forrige helgen for deg, så skulle jeg ned på 24-entur og trene med Roger. Og jeg gikk forbi et bakeri rett på andre siden av gata her, og de kanelbollene fra ovnen over gata, og jeg nei, det lukta jo så himmelsk. Det, ja, ikke sant. Nei, det skal bli noen kanelboller når den er ferdig, ja. Det er kanelboller som er den store tingen du gleder deg til, eller har du noe sånn bare at det skal jeg spise rett etter konkurransen? Altså, jeg kommer til å gjøre akkurat det samme som jeg gjorde i fjor, og det er at jeg samler familien, drar hjem, og så lager vi en skikkelig norsk brødlunch, hvor vi lar godt brød, gulost, yes, Nutella, yes. Og ikke noe usynt, det er bare, jeg har kun lyst på en god brødskive. Ja. Og så går vi ut, og så spiser vi sånn indisk, eller noe sånt som egentlig bare er ris og kylling med saus. For det er som du sier, jeg vil bli mett, jeg vil ikke bli kvalm. Nettopp. Jeg gjorde det første gang, så bare høvlet jeg inn på veteboller, og jeg så hadde savnet bakst, og spiste så mye, og nei, den følelsen etterpå, den var ikke noe god. Men det er noe rart med det, for det man fyser mest på, det er
jeg personlig, og jeg vet mange andre, just det bare er brødskive med gulost eller brunost. Det er, herregud, det er det som frister mest. Altså, du blir mett, og det krever så lite innsats. Yes! Jeg husker, jeg vet jo at når jeg ser på skolen og folk åpner matpakken, jeg lukter jo brødskiva dem. Ja. Det er tørr kneip, så bryr det ingenting, for jeg har så lite. Men det er svett, og så hadde ikke brydd meg sånn. Jeg har lyst på brødskive, jeg har lyst på en god norsk lunsj, jeg har lyst på glassjus. Så jeg skal rett hjem fra Eidsvoll etter konkurransen, og skal jeg spise en god lunsj med familien. Ja. Og nettopp dette, det går liksom ikke å skjønne det før du først har vært på diet i noen måneder og bare opplevd det, for det, folk tror ju du er gal när du liksom ser på en brödskiva med gulost som liksom den gourmetlunchen, ikke sant? Ja, det är sån där sitter på Instagram och scrollar igenom, alltså folk tror du sitter och ser på allt möjligt av godteri, men så är det sån egentligen sitter du och ser på en baguette med ost och skinka. Baguette egentligen den du sitter och sikler på. Ja. Nej, alltså det er den jeg gleder meg til, det er den lunsjen hjemme som mamma og pappa står for. Det er det som er mitt store cheat meal å se frem til. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Det skjønner jeg veldig godt. Men skal jeg ikke nekte for at det blir nok noen sjokoladebiter den søndagskvelden der også? Selvfølgelig. Hva med posering? Er det noe du trener ofte? Vi prøver å kjøre litt posering her og der, og så har jeg jo en del møter med Roger hvor vi går gjennom mandatories og sånn. Så har jeg vært litt heldig, for oppe på skolen så har jeg blitt kjent med Ingrid Alme, som er tidlig norgesmester i fitness, heter det vel? Ja. Det er jo mye posering, det er for å si det sånn. Og hun har jo hjulpet meg med å sette sammen et program den gangen her, da. Så sist gang så gikk det jo litt stokket imellom, for jeg visste jo ikke helt hva jeg gjorde, men jeg er jo ikke noen danser fortsatt, men vi håper at det i hvert fall kan lure noen, da. Så nå skal det i hvert fall gå litt smooth og skal se litt mer elegant ut enn sist. Ja. Men føler du at du har lagt mye tid i friprogrammet, eller? Lagt mer tid enn sist. Jeg vet ikke helt hva man skal si, mye tid, men det er definitivt gjennomtenkt. Det er en sang jeg liker. Det er overgang mellom poseringer. Det er ikke noen poseringer hvor jeg ser jævlig ut, så. Men jeg er jo fortsatt en student av faget, da, så håper jeg at jeg kan skinne litt igjennom at jeg ser opp til folk som Lila Brada og de gutta der, da. Ja. Har du noen sånn, hva skal jeg si, drømmefysikk, eller liksom bare, wow, sånn skulle jeg vilja se ut? Så, hvis du skal se i gamle dager, da. Det er jo å si at mine topp tre er jo som mange andre, at det er Lila Brada på første, Bob Paris på andre, og en god tredjeplass til Francis Benfato. Mm. Det er jo de gutta der, 90-tallsfysikkene, jeg ser veldig opp til. Ja. Sånn som i dag, så er jeg jo kjempefan av mange av de klassiske fysikkutta, og det er jo også flere toppbyggere som Lionel Bajecki, som er jo helt ville når de i strukturen sin, men nei, en drømmefysikk hadde jo vært vært så Lila Brada. Men så er det jo også han der verdensmesteren som var i classic bodybuilding, hva han heter, han som er koreansk, er han ikke det? Det er mulig, ja. Mye mindre kjent, men han er jo classic bodybuilder, da, så han holder seg til vår standard i vekt og sånn. Og han og det er jo bare helt utrolig å se på hvor fyldig du kan være på den vektbegrensningen. Ja. Ja. Ja, det är helt sprött. Det är helt sprött. Jag husker när jag var i VM i fjol, ikke sant? Och det är liksom bara okej. Då känner man hur god det faktiskt går att bli när du fyller ut vikta och är steinhard. Alltså och hur stor skillnad 4 kilo muskel faktiskt är när du är så lean. Yes. Yes. Jeg tror ikke folk som ikke driver med det her klarer å se for seg hva faktisk 4 kilo kan gjøre. Mm. For hadde jeg fått på meg 4 kilo jevnt over på hele kroppen, så hadde jeg nok vært innenfor en drømmefysikk. Ja. Kan du se på han, heter han, Bob Waterhouse, er det ikke han som ble proff nå? Ja. Mm. Naturlig, ja. Og det har jo en helt fantastisk fysikk. Ja, det er helt sprøtt. Men er det, sånn for å snakke om classic fysik, er det noe du sånn kan se for deg sånn lenger frem i tid?
Egentlig så nå tenker jeg bare classic bodybuilding, for jeg, med mindre jeg absolutt ikke klarer vektlimiten, om hvor enn mange år det hadde vært til. Men så lenge jeg klarer vektlimiten, så ser jeg ikke for meg at jeg skal bytte, for da vil jeg jo egentlig bare gjøre det bedre i classic bodybuilding. Ikke sant. Så det er ikke noen grunn til at jeg skal ha på meg, jeg liker ikke den boksershortsen noen går med heller så godt, så... Det er noen detaljer som blir borte. Det, alt skal vises, tenker jeg. Det er ikke så farlig å ha på seg den trusa. Nei, det er faktisk ikke det. Det er faktisk ikke det. Hva var det jeg tenkte på? Har du satt det noe mål om plassering? Hva er du fornøyd med nå til NM? Det er alt. Jeg skal komme med det kjedeligste svaret nå, men det jeg alltid sier er at jeg ser lik ut uansett hvem som møter opp. Så hvis jeg går på en scene og bare de beste møter opp og jeg får sisteplassen, så ser jeg jo helt lik ut som hvis jeg møter opp på en scene og det møter opp ingen. Så plasseringen for meg er ikke så viktig. Sånn, jeg skal ikke sitte her og si at jeg ikke hadde vært glad hvis jeg vinner. Og jeg vet jo ikke helt hvordan det blir da, for jeg så at vi var jo bare 3 stykk i min kategori, men det var jo hele 7 stykk i høydekategorien over. Så jeg vet ikke om de kommer til å kanskje stokke litt om for å jevne ut litt da. Men jeg sa vel tidlig at hvis det er mer enn, hvis det er 5 stykk, vil jeg ha topp 3. Jeg vil være i øvre halvdel. Men med sånn fysikken her nå, så skal jeg ikke si at jeg ikke vil vinne. Skal jeg jo si at jeg går for gull. Det er jo ikke noe annet. Selvfølgelig. Det skal bli veldig spennende å se, for det, som sagt, jeg ser stor forskjell mot hva du viste i fjor og hva du har vist i hvert fall på bilder nå da. Ja, altså, jeg er jo som verdens dårligste fotograf da, så jeg bor i en kjellerleilighet. Det er ikke slik at jeg har magic lighting og alt det der. Ellers, jeg føler jo at jeg prøver jo ikke å redigere bildene mine. Det skal vise sånn det er, tenker jeg. Mm. Jeg snakket med Roger, og han skrøt veldig av det. Så sa det jo at veldig god fremgang, og det skal bli veldig spennende å se hvordan det ser ut. Ja, bare se hva jeg og Roger skal få til i året som kommer, så skal det nok komme noen rå fysikker på scenen, men det skal bli spennende å se. Jeg ser jo han Stian Tangen, som er også min alder da. Han er vel år yngre, tror jeg. Han og det er jo ganske rå maskin på scenen, så jeg gleder meg veldig mye til å møte han da, for det er jo veldig gøy at vi er hjemgamle når vi skal konkurrere, for jeg må jo si at det er jo tøft å gå opp mot de som har 10 år mer erfaring enn deg. Så jeg synes det er veldig gøy at vi er to som stiller veldig likt da. Ja. Ja, og just Stian vet jo, han er i mye bedre form i år enn hva han var i fjor. Nei, så jeg gjør noen bilder han legger ut, og han er han er ikke en konkurrent å ta lett på, tror jeg. Han er der for å kjempe han, tror jeg. Ikke sant. Og så må jeg også spørre kosttilskudd. Hva bruker du kosttilskudd? Akkurat nå tar jeg proteinpulver på morgenen, litt en multivitamin og en omega 3. Og så bruker jeg litt sånn EAA når jeg gjør cardio da, for å holde kroppen litt i gang. Og så en sånn veldig stor fan av å få i meg en karbohydrat da, under øktene mine, for jeg merker at det er stor forskjell, spesielt når jeg er nå på diet da. Jeg tar en aminokarbon, det er Tommy. Den bruker jeg jo under øktene nå, og merker at hvis du kommer litt slapp inn, men så begynner du å sippe litt og sånn, og du får de raske carbsa i deg. Yeah. Det er supplementet jeg kan si jeg merker en størst forskjell av da. Ok. Men så har vi jo tatt litt kreatin i fase også. Det er ikke noe kjempesupplementering. Nei. Pasta er som regel proteinpulver egentlig, og multivitamin og omega 3. Men just det med å eller for jeg personlig på, jeg hater å være sulten, ikke sant? Så på diet så er det sånn, jeg prøver i så mye det går å spise, hva skal jeg si,
mat med mye volym, ikke sant? Mye, masse grønnsaker og sånne ting, og i hvert fall ikke drikke noen kalorier da, som for eksempel og carbs, ikke sant? Men du har ikke noe problem med det? Nei, jeg ser jo definitivt argumentet der med at folk vil spise kaloriene sine. Men bare, det er faktisk første gang vi har brukt nå på en diet, da. Og jeg bare har ikke hatt noe imot det, for jeg bare merker at øktene mine er såpass mye bedre, da. Og vi er der 100 kalorier eller noe i en shake, tror jeg. Mm. Jeg tror den står her. Ja, noe rundt der. Ja. Så jeg merker at jeg har ikke... Jeg kunne kanskje spist litt mer kylling, da, men jeg merket ikke så godt på kroppen min. Så er det veldig mye sånn, all dietmat er, jeg har en allergi for noe som heter santan, som finnes i omtrent alt av slike proteinbarer og dietvarer og sånn. Og alt av sånne sauser uten kalorier har omtrent santan og fiber i seg. Så jeg er jo allergisk mot alt sånn. Så. Og allergisk, blir du dårlig eller kaster opp, eller hva skjer? Det er en litt gøyal historie, for jeg lærte at jeg var allergisk en uke før Oslo Grand Prix i fjor. Jeg får, vet ikke om det var elveblest der? Ja, ja. Ja, det er jo at du blåser opp i ansiktet og hele huden din og tar opp ekstremt mye væske. Å, fy faen. Og da hadde jeg kjøpt en ny smak av et proteinpulver. Hadde tatt et scoops av det i 2 dager, og så var jeg ute og gikk, for det er jo kullereaktivt. Ja, ja. Jeg kom inn igjen, så da ansiktet mitt hovnet opp så mye at øya mine var på vei til å lukke seg, og jeg kunne ikke lukke hendene mine og sånn. Og vi visste jo ikke hva det her var. Nå var det, jeg tror det var på lørdagen før jeg skulle stille, så var jeg 8 dager ute eller noe. Jeg husker foreldrene mine fikk jo panikk og røsja inn og lurte på hva som hadde skjedd, og var vel hos 3 leger den dagen for å finne ut hva det var. Og så husker jeg at jeg satt 1 på natta på en spinningsykkel og prøvde liksom å ikke miste håpet da, for da så jeg ut som en ballongdyr, så jeg ikke ut som jeg hadde vært på diet i en eneste dag. Og Roger bare sånn der, slapp av, der skal vi fikse da. Men sakte men sikkert så lakk jo den væsken ut igjen da. Vi kom inn og det gikk bra. Men det var måten jeg lærte at jeg hadde allergi på. Ja. Men var det vanskelig å for legerne, eller å ta tester og sånn, og finne ut hva det var for noe? Ja, for vi kunne ikke drive og ta tester, for vi var ingenting som visste hva det skulle være. Så vi hadde ingen som kunne ta... Vi kunne ikke ta en allergitest. Det eneste vi måtte gjøre var at vi gikk gjennom... Jeg var jo på et veldig restriktivt kosthold. Ja. Og siden jeg ikke hadde spist, eller... Jeg fulgte jo matplanen 100%, så kunne vi gå gjennom alt, og det eneste som hadde endret seg var santanfiber, da. Og da etter konkurransen så prøvde vi det et par ganger til og så at samme reaksjon begynte å komme. Så da fikk vi 5 minutter etter at det var jo faktisk det proteinpulveret det var. Santanfiber var jeg aldri hørt om. Nei, det hadde jeg ikke jeg for det her. Det er jo noe som blir brukt som noen tykningsmiddel da, i veldig mye sånn, for at en dressing ikke skal være helt vann når det er de der utover i greiene, for at det skal være litt sånn konsistens på det. Samme sånn at proteinpulveret blir litt mer sånn milkshake enn bare sånn vannmix. Skjønner. Santanfiber. Ja. Ja. Nå vet du det i hvert fall. Ja, det er gøy allting å lære en uke ut ifra konkurransen. Det er mye stress og mye bekymring. Ja. Nei, det... Sånn dietmessig nå denne gangen i forhold til forrige, har du kjørt samme type opplegg, eller har noe blitt forandret? Ja, altså det er jo at jeg spiste så mye oppsisen, at jeg startet mye høyere. Mm. Og så er det at vi droppet de der cheat days og mye av de refeedsene. Men ellers har det vært det samme systemet da, med god kvalitet på mat. Og så mat som du får i deg en del av, da, som næringsrikt. Så bare sagt med sikkert chippet litt på makrona, ettersom... Det stagnerer litt, og du må kutte litt mer. Mm. Så det har egentlig vært helt samme system, og det funker veldig greit for oss. Så... Ja. Sikkert. Er du sulten nå? Nei, egentlig ikke. Jeg drikker så mye vann om dagen, og det går greit. Får du sove på nettene? Siste uka så har det gått nedover. Jeg ligger og vrir meg mye, og våkner noen ekstra ganger og sånn, da. Men...
Det hører litt med det. Du vet at det er da du er nærme, tenker jeg. Ja. Jeg prøver bare å bruke alt sånn der negativt som kan skje, som noe tanke på at nå er vi der. Det betyr at jeg får ikke sove. Ok, jeg er i god form. Er det bare det å ikke ha noen ting liggende i huset? Ikke ha noe. At du kan tenke på det. Jeg har gått på den smellen før, at det, du ligger kun å tenke på den sjokoladen som ligger i skapet som du kan spise om en uke. Ikke sant. Ikke ja. Sant. Men just det er ting jeg sliter med siste uken, det å få sove, det er helt umulig nesten. Liksom, ligger og tenker på mat, og du er sulten, og man er gira, og man er litt nervøs, og liksom masse ting på en gang. Ja, nei, jeg skjønner jo hva du mener. Jeg lå jo oppe i går og fant ut hva jeg skal kjøpe julegave til hele familien, så handlet bare om det er produktivt. Så, nei, jeg lå jo våken en time eller to. Jeg hadde jo eksamen i dag, så jeg var litt nervøs for den, og så har du den igjen, ligger jo ikke hatt så mye mat i kroppen, så er det jo vondt av å sove, men det er jo ting som hører med det, tenker jeg bare, og så får du ta det gode med det onde og kose deg med det. Det er en grunn til at ikke alle klarer å komme seg i skikkelig god form, ikke sant? Det krever sin mann. Ja, jeg går jo på skolen min, så har vi jo veldig mange toppidrettsutøvere i alle typer sporter da. Og jeg har jo hatt, spesielt nå som jeg kom i så god form da, mange begynner å spørre litt mer om det, så har vi hatt mange gode samtaler da, om at det sånn, de innser at denne, skal det sport, eller hva vi skal kalle det, bygging er veldig annerledes, og krever nok mye mer mentalt enn mye annet idrett da. Ja. At det er ikke bare å gå ned vekt og ligge på stranda og se bra ut. Nei. Er det det folk flest ikke, eller som ikke er innsatt i det, og skjønner, det er faktisk hvor mye som faktisk går inn i det, som faktisk trengs for å se ut sånn som du gjør på scenen? Ja, for de fleste idretter så er det jo bra, du spiser sunn mat, så trenger du ikke å track noe mer enn det, eller så er det sånn, du trener dine 1-2 økter om dagen. Men i bygging så er det jo sånn, du er jo på jobb 24-7, og det er jo ting i livet ditt som tar hensyn til at du skal på diett, så det er jo ikke unormalt at jeg har hatt dager nå, hvor jeg har vært på skolen klokka 8, og så har jeg vært der til 4, og da begynner jobben 5, så er jeg der, så er jeg hjemme her 11 på kvelden, og da spiser du det lille du skal spise, og har med matbokser, og det er en livsstil du så klart må bli vant med, men brenner man for det, så brenner man for det, tenker jeg. Det helt klart, helt klart. Og hva med nå når du blir ferdig med konkurransen, med, hvordan gjør du med spising? Begynner du sånn gradvis å øke kaloriene, eller går du bare rett tilbake til sånn normal off-season spising? Nei, planen er vel å følge det gradvis. Det har vel alltid vært planen å øke litt og litt, men vi får se hvor lett det er å holde seg til. Ja. Jeg har jo det å legge på meg noen kilo, men det bruker alltid vært sånn at det har gått fort opp litt, og så går det litt ned igjen når det stabiliserer seg, og så det viktigste er at man får tatt dama på et par gode middager nå fremover, og gitt litt oppmerksomhet i andre ting, og så får vi se hvordan fysikken ser ut mens vi gjør det. Ja. Blir du sånn, for jeg personlig blir sånn veldig, hva skal jeg si, asosial, og jeg vil helst ikke gjøre så veldig mye det hele tatt, mer enn det jeg må. Blir du likadan på det, eller sånn at du gjør dine ting? Jeg vil si den siste måneden, liksom, de par siste ukene har jeg nok de rundt meg merket det mer, men det er jo en gradvis gang at jeg synes jo nå å spille Call of Duty, jeg synes jeg begynner å bli en byrde. Jeg orker jo ikke å sitte og spille. Jeg sitter og ser på YouTube, det er det livet mitt dreier rundt. Jeg kan holde en samtale, men jeg sier nok mindre enn før, da, som jeg sa til deg. Altså, ja. En person som du er heldig hvis du får inn et ord når jeg snakker. Men nå sitter jeg jo litt mer i stillhet og hører på andre. Så jeg tipper de rundt meg kanskje bare synes det er litt godt, ja, at jeg holder litt kjeft innimellom. Det er ikke sant. Men har kjæresten din for er hun, driver hun selv og trener og konkurrerer og sånn, eller? Nei, hun trener hver dag jeg trener, så vi er jo på gymmet sammen hver dag, så
Det er jo en veldig fin ting å ha sammen. Og så er hun jo snowboarder, så Å hun er jo kulere enn meg. Vi har hver vår hobby, og vi kan lære litt av hverandre. Og jeg har jo stått mye på skateboard sånn selv, så jeg syns jo det er interessant. Og da mer hun lærer om bygging, sier hun at hun bare syns det er interessant. Så vi møttes jo på gymmet, så det var vel typisk. Ikke sant. Men jeg regner med at hun gleder seg å få tilbake off-season Vebjørn. Ja, hun sier at hun liker meg hakket bedre når det er litt mer chunky versjon av meg. Og en som har litt mer energi og litt mer livlig. Men hun synes jo det er dritgøy da. Hun er jo oppe med meg tidlig på morgenen for å ta bilder til hver check-in. Og ja, kult. Hun var jo med meg på hver eneste morning cardio i starten. Og oi. Så kan du si at jeg har en overmiddels supporting kjæreste. Så gøy. Vært sammen lenge, eller? Vi er vel faktisk oppe på et år nå, med en måneds tid. Ja. Hvilken dato er det i dag? Det er, det er 6. november. Ja, da er vi rett over mellom 10 og 11 måneder. Ja. Så det har ikke vært så lenge, men det fungerer da veldig bra. Ja, så gøy, så gøy. Just det, hva skal jeg si, å ha den støtten av fra noen som faktisk forstår hva du driver med på en måte, det er utrolig viktig. Ja, altså at de faktisk gir den innsatsen, sånn, det må jeg jo si om foreldrene mine og jeg bor sammen også, at de tar den energien ved å faktisk sette seg inn i hva det her har å si, og så tar de og gir støtte om det, og ikke bare sånn der, å nei, han er i dårlig humør i dag, så da er vi frekke mot han også. Og har forståelsen at nei, jeg er ikke i dårlig humør, jeg er bare så sliten at jeg orker ikke å holde en samtale. Nettopp. Å ha sånne folk rundt deg, jeg tror jeg har mye å si når det kommer til dieten. Ja. Og det gjør det mye lettere, i hvert fall da, når du har så mye forståelse rundt deg. Da. Mm. Det gjør det, det gjør det. For det går, det er ingen som klarer å forstå hvordan det er å være i en konkurranseoppkjøring 2 uker utifra en konkurranse, hvis du ikke har gjort det selv. Man må oppleve det for å skjønne det. Det er en annen type sliten. Som, han ene roommate min er jo en roer, så han kan jo være sliten. Ja. Men da er liksom, du er sliten, og så går du og hiver i deg noe sportsdrikk og noe mat, og så er du good. Ja. Det her er liksom en sånn sliten som er, du gjør bare vondt. Det, ja. Hvis ikke gjør vondt, så gjør du det ikke riktig. Nei. Nettopp. Men det er også en ting som er litt morsom, at der du er nå, at jo dårligere man føler seg, eller sånn bare, fy faen, idag ser jeg dårlig ut, og bare, jo bedre er man som regel. Det er helt skrønt. Ja, du hamner jo i en litt sånn negativ headspace. Si du fikk salta maten litt mye før du la deg, så du kanskje slo litt ut, da, så du holder litt grann mer væske og veide 0,2 mer. Hvor mye mer? Jeg kan tulle med hodet, sånn, jeg har jo gått opp i vekt. Sånn, nei, du spiste en par timer senere enn du vanligvis gjorde. Altså, jeg prøver å ikke la det påvirke meg i noen stor grad, men jeg må jo innrømme at som alle andre, så er jeg jo ikke perfekt. Og det er jo dager hvor du, hvis du ikke har gått ned på en uke, da, du tenker, oi, dette er jo krise, men det er jo ikke det. Nei, langt ifra. Godt å ha noen der, da er det viktig å ha en god coach som kan passe på at du ikke mister det og kjøre på videre. Ja. Det var mitt neste spørsmål. Hvor ofte treffer du Roger? Eller ha sånn check-in da med formen? Altså, nå på omsisten er det jo ganske mye. Det blir oftere og oftere nå som nærmer oss, og siden jeg og Roger er fra samme sted, så jeg er jo hjemme hos foreldrene mine, og da tar vi alltid en sjekk da, og så har jo han vært inn i Oslo mange turer nå, samtidig som jeg sender jo melding en gang i uka til vanlig, vekt og bilder og alt, og så har vi jo filmet hvis det er noe spesielt, og nå i det siste har vi kjørt annenhver dag med vekt og bilder. Ok. Så han har jo absolutt tett oppfølging og følger med og prøver å møtes for å posere sammen og sånn da, sånn at de skal bli best mulig. Det er sånn, du kan jo øve mye posering og sånn hjemme, men
Med mindre du har noen som påpeker feilen din, så kommer du jo ikke til å sette det inn noe bedre, med mindre du får litt jevne påfyll. Så vi har ganske ofte møte, vil jeg si. Ja. Men justerer han, hva skal jeg si, som dieten da, utifrån hvordan han syns du ser ut, eller gir han bare beskjed at bare fortsett å gjøre det du gjør? Nei, det, hvis vi ser at for eksempel jeg begynner å forandre meg mindre og mindre, og da, at vekta står mer stille fra uke til uke, så vil jo han sende meg en ny dietplan som vi følger, og så hvis vi da ser at den fungerer, så lar vi den gå noen uker, og så justerer vi sånn. Når vi ser at ting dabber av litt, da, sier du kanskje ikke mistet så veldig mye vekt på to ukers tid, så kanskje skjer vi av noen hundre, par hundre kalorier, og så ser vi om det fungerer. Ja. Det er jo litt sånn, det er, må bare... Nå har jo han coachet meg siden starten av 2017, så han kjenner jo kroppen min ikke bedre sant. Enn jeg. Ja, ikke sant. Og det er altså en stor fordel at det hjelper oss mye. Ja. Og nå siste uka da, før konkurranse, har dere lagt en plan ferdig, som liksom, sånn skal vi gjøre det, eller tar dere det litt som det kommer? Vi har jo også klart en plan, som vi tenker, men hvor ofte er det ting går etter planen, så vi... Vil jo si at den er, vi har jo en satt plan, men den er jo fleksibel for alt som kan skje, sånn, spesielt i situasjonen vi er i nå, så skal man jo ikke kimse av noen ting, plutselig havner man i en, må teste seg, og sånn da, så er det derfor vi ønsker å dra hjem til Toten, og bare få roa helt ned, og tatt vårt mest mulige risikofaktorer da. Ja. Det er jo ikke noe gøy å være i Oslo om dagen, for å si det sånn. Nei, ikke sant. Kommer du til å, eller då sista uka, nuller du karben eller något sånt och kör carb loading, eller hvordan gör du det? Vi har brukt att vi tömmer oss ju helt då. Inte att det är så långt undan att vara helt tömt nu, men vi tömmer ju såklart allt och så kör vi en sån uppcarbing över en ukes tid. Sånn, är det sån väldigt mycket carb då, eller hvordan gör du det? Hvis jeg skal sammenligne med hva jeg har sett andre folk på Instagram som de gjør, hvor de spiser jo masse poteter og sånne ting, jeg har sett mange som gjør det, og det har vi ikke så mye vært borte i. Vi bruker som regel å ta det på riskaker, da, for det er det som magen min takler. Så da er det jo sånn at du får noen riskaker med kanskje noe peanøttsmør eller honning eller noe, da. Og så sier det er noen den dagen, og så blir det litt mer og litt mer og litt mer, samtidig som du også... manipulere vannet litt sånn da. Så. Kutter du vannet helt før konkurranse? Vi har brukt å ta og drikke opp mot ganske mye, og så kutter vi det sånn litt ettersom når du 12-24 timer før. Det er jo, jeg spørs jo på hvordan vekta ligger og på innveien da. Jeg husker på Sandefjord Open i fjor, når jeg skulle få høyden min, for da visste vi jo ikke hvor mye jeg kunne veie. Og tingen var jo at jeg kunne ikke veid mer enn 68 kilo hvis jeg hadde fått 1 centimeter lavere. Ja. Og da husker jeg jo det at jeg hadde eksamen samme dag som innveiingen. Og at vi bare kjørte ned til Sandefjord, og så satt jeg i bastua, svettet av 2 kilo, og gikk på innveiing. Så da hadde det jo ikke vært mye vann den dagen. Å fy fader. Så det er jo sånn, det blir jo forskjellig fra gang til gang, men jeg sier en 12 timer, men nå er jo vekta... Jeg vil jo ikke si at jeg pusher vekta noe ekstremt, så vi kutter nok vannet, men det er jo mer for å se den harde looken da, ja. Så du ikke ser bloated ut på scenen, men... Ja, ikke sant. Kutter du salt og sånn også? Vi har jo ikke kuttet det, men vi har kontrollert det, så vi vet at det ikke kommer noen spikes eller noe... Tar det ikke på øyemål, for å si sånn. Nei. Alt er vanskelig på øyemål på diet. Ja. Men bruker du krydder og sånt på det, nå på dieten? Salt og grillkrydder og et cetera? Jeg bruker bittelitt nå, ikke noen særlig store mengder, men jeg pleier å ha kanel på alt. Jeg er så glad i kanel at jeg bare putter kanel på alt, og det er jo ikke så farlig på alt. Så. Jeg har ikke hørt mange som samler vann på kanel, så... Nei, ikke sant. Nei, men det skal bli veldig spennende å se. Vi har som sagt... Jeg bare krysser fingrene for at det ikke skjer noen ting nå, at ting blir avlyst. Det, er, Det ser jo positivt ut, så vi får bare håpe at folk hersker seg og tenker over at det er folk som er ille ute på grunn av det her. Og, ja, nettopp. Og får det skje med. Ja, nettopp. Vi har vært på i, herregud, vi har vært på i over en time nå. Oi. Tida flyr. Ja, tida flyr.
Så jeg vil passe på å si tusen takk for at du hadde lyst til å være med. Det har vært kjempegøy. Og at du tok deg tid til det, og at du, ja, at du gav dette. Det spørs om jeg selv hadde gitt i det to uker før konkurranse, altså. Ja, det er bare gøy da. Det var superkult å få muligheten. Det kom jo ut av det blå for meg, så jeg synes, ja. Jeg synes det bare var kjempekult at jeg ble tenkt på det. Ja, artig. Ja, men supert, Vebjørn. Ikke legg på nå når vi avslutter, og så tar vi en liten prat til. Det er greit. Tusen takk for i dag. Tusen takk.